Squid, eller noe heter det. De som vet hva jeg snakker om, de er hey. Shockwave stikk unna den. Det var fint. Lykke til deg. Synes han... Ja, var litt lenge. Hvor fart dette holdet? Shock. Da plukker opp bads, Kristian. Hvor er det med han da? Bassen blir borten. Rund. Bra. Det er bare å... Det er min av. Da er besøkt. Åh, tjukk det. Kjem en siege der. Da plukker opp... Jeg synes det er en bak her. Det er 1000 til å slå opp en gang. Jeg ser ikke. Og der, ja. Nei, ikke han. Så må du ta den sammen. Kjør en siege. Og gitt salt foran, så sånn. Bra observert, Evans. Du skal plukke opp ammo nå, altså. Ha det. Det er ganske mange feltkasser, så oppe her da. Jeg springer in the blow, bare. Ikke ta noe til å mikse ammo. Nei. Ja, det er en som vinner. Det er en som... Det er Rambo nede siden han gjør det. Nå vil jeg fortsette da. Skull. Besøker. Etter Marvis. Ta han. Det er en med skull. Start på besøker da. Ta besøkeren. Ta til. Kjem en ny seed shot. Det er en sånn... Med... Kaster oppe, da ser det ut. Helt på hvert fall kjenner noe. Den er på hvert fall kjenner. Ja, ja. Kjenner Siege, det er crusher. Fokus. Ja, jeg har hatt besøk. En av besøkene først. Ta dere besøkene først. Ha en lille. Jeg mister bønnen min. Nei, halv crusher. Er det meta her nå? Oi, ikke forhold til sånn. Crusher først. Crusher først. Halv crusher. Det står at jeg skal taunte, men hva skal jeg taunte for nå? Besøk. Ja, der er det. Der er han. Etter han, etter han. Da besøker han med min stoppe. Og jeg har 70 kåp. 70%. Det er 4 stacks, jeg. Du må ha, tror jeg. Ja. 5 stacks, jeg nå. Da kan ikke du ta opp den som jeg hadde. Nei, jeg... Meta. Han er ved siden av besøkeren. Det her er han, ja. Jeg mistet 6 min om 5 sekunder. Nå har jeg mistet han. Taunt han. Ja. Taunt er feil, tror jeg. Og den. Da plukker jeg med. Ta den andre også, ja. Ta den andre besøkeren. Jeg har ingen stacks. Kommer det meteren? Meteren. Og en artilleri. Ta meteren først, så bytter jeg artilleri. Så tenner du råk. Gå. Jeg tar den om 4 sekunder. 2. Det går bra. Så jeg besøker etterpå. Men det kommer noe meta. Ta metaen på lave opp, ja. 2-6. Meta mot fisk. Ta resten der. En ny resort. Intrøft en card. Besøker. Ta han igjen. Ta meta først. Hatt vei, det blir dobbelt meta. Ta meta han, så tar vi siden. Fortsatt meta oppe. En decision shield. Pass, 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 pass. Det er smelt. Det er besøk etterpå. To besøker. Ta på ammo enden. Ta det. Det er litt bugga når jeg deler bossmoden, ikke sant, Tord? Du må ikke bruke den egentlig bossmoden. Etter Morphis. Dobbel. Det står at jeg skal taunte noe, men jeg har ikke noe taunte. Ta Mark igjen, eller han dør. Han dør, bare jeg. Nå kjenner jeg en Tish, ta den først. En er ikke farlig på kanonen, men den gjør dritt.
Han kaster med flamme igjen. Flamme turret på midten. Jeg blodbårer litt ut her, så vi skal begynne å leve. Ok. Så blir det noe nedpå, kanskje ikke? Kjempe en sak. Da besøker vi. Nei, meta. Dobbel meta. Fort, du har det. Går bort, da. Enda en meta. Ta den opp. Tank. Ja, vi tenker tank. Ja, tank først. Jeg kan bare plukke opp en abonnette der, Stringer. Sorry. Ta intreft engineer. Ta en andre store gubbe. Ta vi besøkene igjen. Spring til en til Mars, hvis du kjenner at det er Nå var jeg mye ut, må jeg ha healing. Jeg er med prøv igjen, altså. Jeg har ganske mye agro, nå heter jeg mye. Ta besøk den. Men vi har en rest, da er det rest, altså. Det er ikke tått til før om 5 sekunder. Nei, det går bra. Hvor kjører du med kjermen siege? Nå til... nei. Premonisher. Den er bedre opp, ja. Da går på den, ja. Meta. Meta. Nå må vi huske ut dere. Meta. To meta i meta. Kom igjen dit. Opps på det. Gå unna den her. Hvem skal jeg sånn? Jeg dør. Jeg har ikke nesten sett minutt. Nå nu. Besøker vi. Meta. Tjener kuls, altså. Dobbelen mitt. Og en tirsdag i faen i tirsdagen. Bomma. Mett. White. White. 6%. Nei, ta drept sirs. Sirs, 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 sirs. Oi, jo da! Ja da! Lufa! Clean kill. First kill, altså. We are pro! Kan du løpe en hummel her, da? Det var ikke bare å lulle innom det her, altså.